God søndag og velkommen til kirka. Før gudstjeneste starter har vi litt informasjon. I dag så feirer vi dåp for tre barn, og det er Ellen Marie Heigre Svensen, Emilie Nøss Auestad og Sander Torbjørnsen. Vi ber om Guds velsigning over dåpsbarna og deres familier. Og så er det søndagsskole i dag. En voksen kan følge ungene ut. I dag kan vi få lov å gi en gave til Bibelselskapet og deres arbeid med å skaffe Bibler til Egypt. Vi får høre mer om dette her litt senere i gudstjeneste. Men nå er vi samlet til gudstjeneste. La oss være stille for Gud. Thank you.
Kjære kirkelige, nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. I dag så skal vi feire tre dåp. Tre små under som sitter her på de fremste benkene. For det er jo et lite under. Tenk at det er mulig. At det som en gang var et bitte lite frø inni magen til mor, har vokst og blitt noe så fint som de tre dåpsbarnene her. Og det er faktisk noe av det skal handle om i dag på denne gudstjenesten. For i dag er det som kalles for såmannssøndag, som handler om Gud som sår et korn som kan vokse og bli noe veldig stort. Og i dag prates det om Guds ord, som er et sånt såkorn. Så mange av sangene og tekstene handler om det i dag. La oss sammen be samlingsbønnen vår. Hellige Gud, vi er samlet for ditt anlet, for å møte din kjærleik og din sanning. Send oss din ande, og gjør oss åpne for det du vil gi oss. Lat ordet ditt slå rot i hjarta våre, så Kristus lever i oss, og vi blir eit i deg, og tjener deg i alle ting. Amen. La oss bøye oss for Gud og be om tilgivning. Gud, vær meg nådig. Jeg har syndet mot deg og sviktet min neste med tanker og ord, med det jeg har gjort og med det jeg har forsømt. Tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ande. Og Guds ord sier: dersom vi sanner syndene, er Gud trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss for all urett. Gud i det högste och fred på jorden bland människor som Gud har blivit i. Vi lovar dig, vi prisar dig, vi tillber dig, vi upphöjer dig. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, det er med takk og med glede vi i dag bringer tre barn til dåpen. Og i dåpen så tar Gud imot oss og forener oss med den korsfesta oppstandende Jesus Kristus. For så elsker Gud verden at han ga sønnen sin den enbårne, så hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. La oss høre hvor vennlig Jesus tar imot de små barna og åpner Guds rike opp for dem.
De bar småbarn til Jesus for at han skulle røre ved dem, men læresveinene viste dem bort. Da Jesus så det, ble han sint og sa til dem, «La småbarna komme til meg og hindre dem ikke, for Guds rike hører slike til. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tek imot Guds rike slik som et lite barn, skal ikke komme inn i det.» Så tok han dem inn til seg, la hendene på dem og velsigna dem. La oss takke og be. Evige Gud, du som gir liv til alt som lever og har skapt oss i ditt bilde. Vi takker deg for dåpsbarna. De er dyrebare i dine øyne. Vær med dem med din kjærlighet og gi dem hjem i din kirke. Amen. Og la oss høre Jesu ord og befaling om den hellige dåpen. Jeg har fått all makt i himmelen og på jorda. Gå derfor og gjør alle folkeslag til læresveiner. Døyp deg til navnet åt Faderen og Sønnen og den hellige ande, og lær deg å holde alt det som jeg har båret dykk. Og sjå, jeg er med dykk alle dager så lenge verden står. Og da synger vi sammen dåpssalmen vår. Vil dere som i dag er foreldre og faddere, reise dere? Dere skal være vitne om at disse barna døpes med den kristne dåpen. Sammen med vår menighet og hele kirka så får dere del i et hellig ansvar. Og vise omsorg for dem, og be for dem, og lære dem selv å be. Og hjelpe dem til å bruke Guds ord og delta i nattverden, så de kan leve og vokse i den kristne tro. Og la oss alle sammen reise oss og vedtjenes forsakinga av trua vi blir døypte til. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen,
Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble avla ved den hellige ande, født av Maria Møy, pint under Pontius Pilatus, ble korsfest, døde og ble gravlagt, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dagen, for opp til himmelen, sit ved høyre handa åt Gud den allmektige Fader, skal komme att derifra og døme levende og døde. Jeg tror på den hellige ande, ei hellig allmenn kirke, et samfunn av de hellige, forlating for syndene, oppstå av lekamen og evig liv. Amen. Barmhjertige Gud, vi takker deg for at dåpsvannet ved ditt ord er en nådekilde, der du tilgir vår synd, frelser oss fra dødens makt og gir oss løfte om det evige livet. Send din ånd så de som døpes reises opp til det nye livet med Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Og da er det først Ellen Marie som kan ta med seg foreldre og fadder og gode hjelpere fram til døpefonten. Hva heter barnet? Vil dere at Ellen Marie skal døpes i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn og oppdras til et liv i din kristne forsaking og tro? Ja. Gud velsigne din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfesta oppstandende Jesus Kristus og tro på han. Ellen Marie, etter å ha Jesu Kristi ord befaling, døper deg til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Kjempefint. Den allmektige Gud, han har gitt deg sin hellige ånd, født deg på ny og tatt inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Så skal vi få tent dåpslyset for Ellen Marie. Jesus sier, «Jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys.» Kjære Klepp menighet, dette er Ellen Marie, som er døpt inn i kirka, i vår menighet og i den verdensvide. Hun er Guds barn, og derfor er hun alle søster. Så la oss ta godt imot henne med takk og med glede. Og da er det Emilie.
Hva heter barnet? Vil dere at Emilie skal døpes i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn og oppdras til et liv i din kristne forsaking og tro? Ja. Gud velsigne din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfesta oppstanden i Jesus Kristus og tro på han. Emilie, etter å ha Jesu Kristi ordbefaling, døper deg i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Den allmektige Gud har nå gitt deg sin hellige ånd, født deg på ny og tatt deg inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Så skal vi få tent dåpslyset for Emilie. Kjære Klepp menighet, dette er Emilie, som nå tilhører vår menighet og hele kirka. Hun er Guds barn, og derfor er hun vår alles søster. Så la oss ta godt imot henne, med takk og med glede. Og da er det vær så god fram til Sander. Hva heter barnet? Sander. Vil dere at Sander skal døpes til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn og oppdras til et liv i din kristne forsaking og tro? Gud bevarer din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfesta oppstanden i Jesus Kristus og tro på han. Sander, etter Herre Jesu Kristi ordbefaling, døper deg til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Kjempefint. Den allmektige Gud har nå gitt deg sin hellige ånd, født deg på ny og tatt inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Og da skal vi få tent dåpslyset for Sander. Og så han må vi få hilst på sånn ordentlig. Kjære Klepp menighet, dette er Sander, som tilhører vår menighet og hele kirka. Han er Guds barn, og derfor er han vår alles bror. La oss ta godt imot han, med takk og med glede. Lova være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny og gitt oss et levende håp ved Jesu oppstandelse ifra de døde. Og la oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen.
Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skyld, slik vi òg tilgjev våre skyldnarar. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all eve. Amen. Og la oss bli med og be om Guds velsignelse over dåpsbarna når vi nå synger. Da det tid for søndagsskole, og veldig kjekt å se at det så mange barn her. Søndagsskolen her i Kleppkirka, den for alle barn som her. Enten du går fast på søndagsskolen, eller du her bare i dag. Så hjertelig velkommen. I dag skal vi dele oss i tre grupper, så nå må vi ha tunga bent i munnen. De som har begynt i 5. klasse og oppover, de skal få være med Caroline ned på kirkekontoret, så det lurt å ta med seg en jakke. De som har gått i 1., 2., 3. og 4. skal få være med Øyvind ned i kjelleren her i kirka. Og de som går i barnehagen, eller som kanskje mindre enn å gå i barnehagen også, de skal få være med Randfri og meg rett bak her i menighetssalen. Men vi går alle sammen samlet ut. Hvis det noen som synes det litt skummelt, så det lov å ha med en voksen. Så hjertelig velkommen til søndagsskole. Da synger vi søndagsskolesangen. Du klar? Det står skrevet hos profeten Jesaja. Mine tanker er ikke dykker tanker, og dykker veger er ikke mine veger, sier Herren. Som himmelen høyt over jorda, slik mine veger høyt over dykker veger,
og mine tanker høyt over dykka tanker. For lik regn og snø som fell fra himmelen, og ikke vender at ende dit før de har vattnet jorda, gjort henne fruktsam og fått henne til å spire, gjeve såkorn til den som skal så, og brød til den som skal ete, slik er mitt ord som går ut av min munn. Det vender ikke tomt at ende til meg, men gjør det jeg vil, og fullfører det jeg sender det til. For med glede skal det dra ut, i fred skal det føres fram. Fjell og hauger bryt ut i jubel framfor dykk. Alle tre på marka klapper i hendene. I staden for klunger skal det vekse sypresser. I staden for nesle skal det vekse myrt. Slik skal Herren få et navn, et evig tegn som aldri skal slettes ut. Slik lyder Herrens ord. La oss reise oss og høre Herrens ord. Gud være lovet, halleluja, halleluja, halleluja. Det står skrevet hos Lukas i det 8. kapittel. Mykje folk strømde nå sammen fra alle byene rundt omkring. Da en stor folkemengd hadde samlet seg om han, fortalte han dem en likning. En såmann gikk ut for å så kornet sitt, og da han sådde, fall noe attmed vegen. Det ble nedtrakket, og fuglene under himmelen kom og åt det opp. Noe falt på steingrunn, og det visna med samme det kom opp, for det ikke fikk vete. Noe fall mellom klunger, og klungeren vokste opp sammen med kornet og kvelte det. Men noe fall i god jord, og det vokste opp og ga grøde, hele 100 ganger det som var sådd. Da han hadde sagt dette, roper han ut: «Den som har ører å høre med, hør!» Siden spurte læresvennen han hva denne likninga skulle tyde. Han svarer: «Dykk er det gjeve å kjenne løgndommen om Guds rike, men det andre får det likninger,
for at de skal se, men ikke se, og høre, men ikke skjønne. Likninga tyder. Såkornet er Guds ord. De attmed vegen er de som hører ordet, men så kommer djevelen og tar det bort fra hjertet deres, så de ikke skal tro og bli frelste. De på steingrunn er de som tar imot ordet med glede når de hører det. Men det har ikke rot, det tror ei tid, og når det blir satt på prøve, faller det fra. Det som faller mellom klunger, er de som vel hører ordet, men som på vegen gjennom livet blir kvelte av sorger og rikdom og nytinger, så det ikke bærer fullmogen grøde. Men det i den gode jorda, det er de som hører ordet og tek vare på det i et fint og godt hjerte, held ut og bærer grøde. Slik lyder Herrens ord. Jeg tenker ofte at det er en ganske stor utfordring å skulle preike. Og noe av grunnen til det blir tydelig, tenker jeg, denne lignelsen. For denne lignelsen er en strålende forklaring på at når en skal forkynne eller formidle et budskap til noen, så kan det lande utrolig forskjellig i oss som hører det. For vi er så forskjellige som mennesker. Vi har så ulike erfaringer som gjør at ordene kan lande på veldig forskjellige måter. Altså i veldig ulikt jordsmonn. Og så tror jeg at det jordsmonnet som jeg har og du har, vårt individuelle, ofte er ganske påvirket av den tida vi vokser opp i. Den tida som vi lever i. Så for å prøve å forstå det som på en måte er nåtidens jordsmonn, så tror jeg at vi må ta en sånn, sette det inn i en historisk sammenheng. Så nå, folken, skal rett og slett prøve meg på et ganske kjapt historisk riss. Og det kan jo ikke være veldig presist, men det skal inneholde noen ting som jeg tenker er viktig i forhold til å forstå vår tid. Og faktisk også å forstå en del av de kommentarene som kommer for tida i medier og sosiale medier, der en del kan være ganske så kritiske mot Gud og kristen tro. De første 200-300 årene så var kristendommen undertrykt og ble forfulgt gjerne. Men på 300-tallet så ble kristendommen godkjent i Romerriket, og etter hvert så ble det statsreligion i Romerriket. Og fra da av så var liksom den kristne tro dominerende i Europa. Og noen århundre senere så kom jeg troa til våre breddegrader, til Skandinavia. Så i veldig mange hundre år så har Gud vært en selvfølge i livene til mennesket i Europa. Men på 1800-tallet så skjer det en kolossal vitenskapelig utvikling. Og mange tenkte da at ja, Gud, hva er det for noe? Jo, Gud er på en måte, Gud har på en måte vært svaret på det vi enda ikke forstår. Så jo mer vi finner ut av, jo mer vi forstår, jo mindre bruk har vi for Gud. Og på slutten av 1800-tallet så skriver altså Nietzsche de berømte ordene «Gud er død». Og litt det som lå bak det, var en sånn tanke om at kirke og Gud hadde på en måte undertrykt mennesket. Så nå, når Gud er borte, da
kan mennesket endelig bli fritt. Så på vei inn i 1900-tallet, så hersker det blant mange en stor optimisme og framtidstro. Nå har vi jo kvitt det der tyngende kirke og Gud og sånt. Så nå kan jo mennesket være fritt. Nå kan jo mennesket få lov til å blomstre. Nå kan det bli harmoni og paradis. Men hvordan gikk det? Ikke spesielt bra, for å si det mildt. For 50 år senere så hadde nær sagt 100 millioner mennesker blitt drept i to verdenskriger, i ideologikamp i Sovjet. Den mest blodige delen av menneskets historie. Den britiske tenker som har sagt følgende, han heter Chesterton. Når mennesket slutter å tro på Gud, så tror de ikke på ingenting. Da tror de på hva som helst. Og det tror jeg det er en dyp sannhet i. Jeg tror det er komplett umulig å tro på ingenting. For når Gud kastes fra tronen, så vil alltid noe annet komme og ta hans plass. Sånn funker det. Sånn funker det i storpolitikken. Hvis vi ser for eksempel, for stunds tid var den arabiske våren, ikke sant? En som er en maktglad politiker, statsleder, ble kastet fra makta. Og hva skjer da? Da blir det noe som heter maktvakuum. Det betyr at det tar ikke lang tid, så er det noen andre som går inn og tar makta. Tronen står aldri tom. Så nå på en måte Gud var kastet vekk fra tronen, da er det alltid noe annet som tar hans plass. Og på slutten av 1800-tallet, begynnelsen på 1900-tallet, så var det gjerne de store nasjonene og de store ideologiene. Som nazismen i Tyskland, fascismen i Spania, kommunismen i Sovjetunionen. Og dette er på den perioden som ble kalt for modernismen, det moderne samfunnet. Og det moderne samfunnets gude, det var gjerne de store sannhetene, de store ideologiene. Men også religioner eller vitenskap. Og for å prøve å tegne et bilde liksom, av hvordan det var menneske i det. Så det er faktisk en norsk artist som jeg tror har satt ord på det. Husker dere Finn Kalvik? Jeg husker han så vidt, og noen av dere husker han bedre enn meg. Han sang en sang som heter «Finne meg selv», ikke sant? «Finne meg selv», sang Finn Kalvik. Og det illustrerer ganske godt hvordan det var menneske i den tiden der. Og hvis vi ser for oss et bilde av å være menneske da, så var det som å gå inn i en skog med gedigne trær, som var disse ulike ideologiene, ikke sant? Ulike ideologier og religion og alt mulig. Så var det som å gå og være menneske og finne meg selv imellom alle de store sannhetene, de store autoritetene. Men sånn er det ikke lenger. For vi lever ikke lenger i modernismen. Den har blitt avløst av noe vi kaller for postmodernismen. Og postmodernismen er en reaksjon mot modernismen. Det er på en måte en protest. For det som skjedde, ja, hva skjedde egentlig med de store ideologiene? Det førte jo til undertrykkelse. Det førte til at folk ble offer. Ekstremt tydelig i nazismen og i kommunismen. Men de store sannhetene førte liksom at mennesket ble offer i dette her. Og da ble motreaksjonen. Når sannheten fører til det, så kan vi ikke ha noen sannhet.
når autoriteten oppfører seg sånn, så skal du ikke være noen autoriteter. Og det er på en måte det landskapet vi nå er i. Alle de store autoritetene, alle de store sannhetene, det som før var digre trær, er på en måte kappet vekk. Og så er det et samfunn nå der vi ikke skal ha noen sannhet. Ingenting er sant. Ingen skal få lov til å si at det er noe som er autoritært og noe som er rett. Så på en måte de som vokser opp nå, så handler egentlig ikke om å finne seg selv mellom alle disse ideologiene. Nå handler det om å skape seg selv. For ingenting er gitt. Ingenting skal være sant. Ingenting skal stå fast. Alt er relativt. Alt flyter. Nå kan jeg gjøre det som jeg føler er rett. Og det er en ganske stor endring fra når de fleste av dere vokste opp til sånn det er nå. Men når mennesket slutter å tro på Gud, så tror de ikke på ingenting. De tror på hva som helst. Og det som kanskje er den største guden i dag, det er meg. Jeg er universets sentrum. Jeg skal få lov til å velge hva som er rett. Velge å vrage ut for hva jeg føler. Alt er relativt. Jeg kan velge min egen sannhet. Og det tror jeg i stor grad er vårt samfunn sitt jordsmonn. Og det kan egentlig høres veldig bra ut. Er ikke det fantastisk at jeg kan være fri og gjøre akkurat hva jeg vil? Men den friheten, den er en illusjon. Vi mennesker tåler ikke det. Vårt liv er altfor sårbart og skjørt. Hvis vi tror vi er fullstendig frie, da havner vi garantert i lomma på andre makter som kan tilby oss trygghet. Bob Dylan sang om det for lenge siden. You got to serve somebody. Og hver menneske, da må du faktisk tjene noen. Noe eller noen må bli Gud i livet ditt. Noe eller noen må bli det viktigste i livet som styrer deg, hvem du er. You got to serve somebody. Vi mennesker må ha en Gud i livet. Men vi er fri til å velge hvem. Vi er fri til å velge hvem som skal være Gud i vårt liv. Det første bud lyder, du skal ikke ha andre guder enn meg. Kirka tror at det er noe som er sant. Noe som står fast, uansett hva vi mennesker måtte føle eller ei. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Ikke fordi at Gud blir sur hvis ikke vi tror på han. Ikke fordi at han er en maktkåt tyrann som vil kontrollere oss. Men fordi at det er det beste for oss mennesker. Fordi at Gud er det beste for oss mennesker. Og dette er noe av det som er så vanskelig å formidle. Fordi at det kan lande i så utrolig forskjellige jord. Fordi vi er så ulike, og våre erfaringer er så ulike. Og jeg kan godt forstå at noen mennesker har en del erfaringer i livet sitt. Kanskje i møte med kristne, med kirka, med bedus, hva det skulle være. Der en opplevde seg fordømt, eller tråkket på, eller sett ned på. Som gjør at jeg vil i hvert fall ikke ha noe med Gud å gjøre, for han vil jo kontrollere meg eller begrense livet mitt. Men det er ikke den Gud Bibelen forteller om. Vi vil alle ha våre bilder av Gud som er farget av våre erfaringer. Som gjør at ikke vi ikke kan se akkurat hvordan han er. Og det kan ikke jeg heller se. Men kirka tror, og Bibelen forteller at den levende Gud, han er faktisk den beste for oss
menneske. Å tro på han er faktisk det beste for oss. Og det vil være å beskytte oss det, mot alt det andre som stadig tar Guds plass, og som fører til undertrykkelse og utnyttelse. Og faktisk, når vi feirer gudstjeneste, så er det egentlig det vi gjør. Feire gudstjeneste betyr å tilbe Gud. Og det betyr per definisjon å la Gud få lov til å være Gud. Sånn at jeg skal slippe å være det. Sånn at alle mine andre ting skal slippe å være det. Og derfor tror jeg på ramme alvor at det å feire gudstjeneste faktisk er den største friheten. For der kan vi slippe vekk alt annet vi har latt være Gud, og gi rom til den levende Gud. Og helt sinnssykt seriøst så tror jeg at å feire gudstjeneste, det gjør vi jo til beste for denne verden og for det samfunnet som vi er en del av. Derfor skal vi som kirke fortsette å så Guds ord. Og vi skal fortsette å peke på Jesus Kristus, han som er og blir verdens håp. Han som er full av sannhet og full av nåde. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ande, som var, er og være skal. En sann Gud fra evig og til evig. Amen. La oss vende oss til Gud i bønn. Vår Far i himmelen, takk for at du skapte oss og jorda vi bor på. Takk for at du kjenner og elsker oss alle. Hjelp oss til å ta vare på hverandre og på alt du har skapt. Vi ber for dåpsbarna våre, Ellen Marie, Emilie og Sander, og for deres familie. Takk at du er med deg i dag og alle dager. Gud, velkommen.
vi ber. Kjære Jesus, takk at du så ditt ord raust iblant oss. Og i dag ber vi spesielt for alle de stedene der det er farlig, og vi ber spesielt for kristne i Egypt. Lær oss å kjempe mot undertrykking og urett. Og vi løfter opp for det glappene som er lagt i bønnekroka. Gud, vi ber. Gode hellige ande, du har kallet oss til å være di kirke. Kom til oss med dine gaver som vi kan være lys og salt i verden. Vis oss vegen vi skal gå, og gi oss vilje og kraft til å gå han. Gud, vi ber. Vi skal nå snart få lov til å gi en gave til Bibelen i Egypt. Men før vi gjør det, så skal vi få se en informasjonsfilm om nettopp det arbeidet til Bibelselskapet. I takknemlighet over at vi har rik og lett tilgang på Bibelen hos oss, gir vi hvert år vår bibelgave til et land hvor det ikke er en selvfølge å kunne lese eller høre Guds ord. I 2023 retter vi fokuset mot bibelarbeidet i Egypt. Egypt har 107 millioner innbyggere, og ca. 10-15% er kristne, hvilket betyr at de er født av kristne foreldre. For kirkene er det svært viktig at disse menneskene får god kjennskap til kristen tro og blir bevart i denne. Landet er preget av fattigdom, og de kristne har lenge vært under press. I Egypt er det ikke mulig å dele ut Bibelen gratis, da det vil bryte med de strenge religionslovene. Men det er lov å selge Bibler meget rimelig. Derfor er Bibelen spesielt viktig for kristne i Egypt, og det er viktig at Bibler og Nytestamenter er tilgjengelig for alle som ønsker seg dem, uavhengig av hvor mye eller lite de har råd til å betale. Dere kan se bak meg er Nilen som renner sin vei forbi her. Men på samme måte som Nilen vanner markene her, så ønsker vi å vanne markene med Guds ord. Og sammen med Bibelselskapet så når vi ut til alle kirkene i dette landet. Utfordringen er at vi sammen med kirken i Egypt ønsker å gjøre Bibelen tilgjengelig for alle mennesker. Veldig mange her er fattige. Mange har manglende kunnskaper. De trenger opplæring. De trenger å bli kjent med Guds ord, og de trenger ikke minst å få det. Det gjør vi sammen med Bibelselskapet i Egypt. De aller fleste kristne i Egypt tilhører den koptiske kirken, et av verdens eldste kirkesamfunn. Men også ulike evangeliske kirkesamfunn er representert i landet. Amin Yitrid Mitram Sosetta, fikk nistel melek Mikhail Mbebe. انا بالنسبه لي دار الكتاب المقدس كل سنه لازم يبقى لها ذكرى معانا السنه اللي فاتت كانت مديانه شنطه كده كان جواها قصص قديسين ويعني كتب ملونه انك تقف تشرح للولد قصه من العهد القديم او قصه او مثلا من الكتاب المقدس ممكن تبقى اسهل بكتير مع قصه مصوره من دار الكتاب المقدس فاحنا طبعا بنشكرهم على مجهودهم معانا Innsamlingen på Bibeldagen 2023 går til å gjøre bibler og nytestamenter så rimelig at alle har råd til å kjøpe dem. En illustrert bibel på enkel forståelig arabisk for barn i grunnskolen. Barnebibler for fattige familier. Verdens beste bok, en bok om Bibelen. En slik innføring i Bibelen trengs i et land der de hele tiden får høre at Bibelen er forfalsket. Det vi ønsker å gjøre er å virkelig gjøre kirken her sterk, slik at vi kan møte de utfordringer som verden rundt den gir. Bibelselskapet i Egypt har virkelig gjort veldig mye. Bibelselskapet i Egypt kan nå ut. Vi trenger å støtte dem, og det er det vi gjør. Gi din bibelgave til Egypt i dag.
VIPS til 94418 og skriv Egypt pluss ditt navn og adresse I meldingsfeltet. Takk for din gave til Egypt. Og nå vi invitert til å være med og gi en gave. Og bare til opplysning, da bruker vi ikke VIPS-nummer som stod der I sted, men det som nå står på skjermen. Og hvis noen har lyst til å gi en gave og har kontanter, kan de legge seg skål ved utgangen. Og så synger vi en god såmannssang mens vi gir vår gave.
Dia jorda og det som fyller henne, alt vi eig, hører deg til. Av ditt eget gir vi deg tilbake. Ta imot oss og gåven våre i Jesu navn. Amen. Vi reiser oss og synger slutningssalma. Låt oss prise Herren, Gud være lovet. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt anlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred. Thank you.
Og med det så gudstjenesten slutt. Ha en flott feiring dere som i dag feirer dåp. Stopp gjerne igjen på kirkekaffe. Gå i fred. Tjen Herren med glede og hvil i hans nåde.